Jeg kommer opp ennå, vet du. Nei til moms! Nei til kulturmoms! Nei til kulturmoms nå! Det er, nei, dere dreper jo for alt hos oss. Vi kan ikke ha det, nei, nei. Og jeg har tatt det med Fabian allerede, og nå med Trond. Nei, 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 dette, nå er vi skuffet. Nei til moms! Nei til moms! Men det blir jo ikke noe av, for det skal jeg sørge for. Det er mye, mye vi kan gjøre, vet du. Vi har jo kontaktene våre, så jeg må på det. Trond Giske, han ordner opp, for Fabian har sagt at han er rimelig ok, så det får vi i grunnen tro på. Og Trond, nå appellerer vi til deg, altså. Den der momsen, det kan vi i grunnen ikke ha, for da blir det jo alt for dyrt hvis du har lyst til å komme og se meg. Nå tror jeg ikke folk tenker som akkurat i mitt tilfelle, men det skal vi ta. Men akkurat når det gjelder det der med den momsen, det vil jo være døden for svært mange, og jeg kjenner to stykker som for eksempel driver litt privat. Det er døden, det er altså, det er ikke noe mer av det. Det vil jo komme til å koste deg 450 kroner for å gå på en vanlig liten teaterfor. Nei, det kan vi i grunnen ikke ha. Det vil drepe det lille engasjementet og det lille initiativet. De små, nei, dette må ikke ramme de små. Nei, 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 nei. Nei til moms! Nei til moms! Og Trond, vi holder en knapp på deg nå. Du har reddet kulturdamer før, du, både på den ene og den andre. Og nei, nei, nå er det Trond. Nå skal Trond komme og redde. Jeg har sett at han har både Mira har han reddet, det har jeg sett. Og han har reddet flere av de unge, vet du, i kulturen. Så nei, vi en opp for Trond. Dette går bra, Trond. Denne står vi av. Det er mye rart som kommer i valgkampen, men denne klarer vi, Trond. Nei, ikke moms. Vet du, nå ble jeg fikk nesten ikke lyst til å spille igjen. Jeg ble litt... Hører du det, Kristin? Nå drepte du noe hos meg. Nei, vi skal ikke ha det. Nei. Fy!